Malvik kommune ligger i hjertet av Trøndelag, midt mellom regionhovedstaden Trondheim og flyplassen på Værnes. En sentral beliggenhet, gode kommunale tjenester og trygge bomiljø. Og en umiddelbar nærhet til naturen åpner for rike muligheter for friluftsliv og fritidsaktiviteter året rundt. I Malvik er hverdagen enkel, med en god infrastruktur og et meget godt kollektivtilbud. Busser og tog går svært hyppig, og med så korte avstander blir reisetiden kort. Det er også praktisk for de mange i Malvik som har jobben sin i Trondheim eller i Stjørdal. Ifølge undersøkelser er innbyggerne i Malvik blant de mest fornøyde i landet. Ja, det jeg synes er spesielt bra med å bo i Malvik er flere ting. Blant annet så er jeg veldig godt fornøyd med skolesituasjonen til ungene. Og så er jeg også veldig fornøyd med, selvfølgelig for min del, at arbeidsstedet mitt ligger i nærheten av der jeg bor. Jeg kan gå, eller jeg kan sykle. Jeg synes det er veldig trivelig å bo her. Og det er hyggelige folk, veldig god hjelp. Det som er bra med å bo i Malvik kommune, nærhet til alt. Ellers så synes jeg det er deilig at vi bor så nærme byen, til tross for at vi bor på landet. Hommelvik er administrasjonssenteret i Malvik. Her finner du rådhuset og andre offentlige tjenester. Dagligvarehandel og trivelige kaféer. For ikke å glemme ei av Midt-Norges beste badestrender. På Vikhammer bor du også svært sentralt. Nært butikksenter og helsesenter, samt videregående skoler og grunnskoler. Sveberg vil i de kommende årene være det største utbyggingsområdet i Malvik. Her har kommunen regulert ca. 900 nye eneboliger og rekkehus. Og her bor du i trygge og rolige omgivelser med en utsikt i særklasse. Trondheim er teknologihovedstaden i Norge. Og fra Malvik er veien kort til miljøer som Universitetet NTNU, SINTEF, St. Olavs Hospital og Høgskolen i Sør-Trøndelag, som alle ligger på riktig side av byen. Arbeidsplasser gir trygghet og muligheter. I dag har rundt 700 personer sitt arbeid ved bedrifter som Nortura Malvik, Malvik Fryselager og Malvik Senter, som alle ligger på eller ved Sveberg. Og med nye, store næringsarealer ligger alt til rette for videre næringsutvikling i årene fremover. Det finnes også en rekke nisjebedrifter i Malvik, som livsstilsbutikken Milde Mathilde og medieprodusenten News on Request, mens bedriften G-Tech har landets fremste kompetanse innen alternativ energiforsyning. Den tradisjonsrike bedriften Intra er internasjonalt anerkjent for sine produkter i rustfritt stål. Landbruk er en sentral og viktig del av næringslivet i Malvik kommune. Og mange plasser setter også landbruket sitt preg på nærmiljøet med et åpent og tilgjengelig kulturlandskap. Malvik har en ung befolkning, og svært mange barnefamilier gjør at skoler og barnehager er et viktig satsingsområde for Malvik kommune. Hva er en kommune? Det er en sånn som skifter strøm, sånn som fikser gærlig oppe i lysstolpene. Det er de som gir barnehagen ting. Ja, men vi skal få kjøre ved skifter kommunen. Vi skal få to. Men bare at det ene er svart og det andre er blå. I alt rommet kommunen hele 19 barnehager, 7 grunnskoler og 2 videregående skoler. Malvik videregående er en moderne skole med opplæring i alt fra teknikk og industriell produksjon,
til helsefag og hudpleie. Storfossen ligger 5 kilometer opp i det lakseførende Humlavassdraget. Frodige elvedaler, skogs- og fjellområder gir varierte naturopplevelser rett utenfor stuedøra. Enten du liker å gå tur i marka, prøv fiskelykken i fjorden, eller tilbring en rolig sommerdag ved sjøen. Midtsandtangen er et nytt friluftsområde. Det er nylig opparbeidet med plasser for parkering, aktivitetshus, store lekeareal, turstier og plasser for grilling og uteliv ved sjøen. Idrett engasjerer selvsagt mange malvikinger, og flere store og moderne idrettsanlegg legger til rette for et aktivt idrettsmiljø i kommunen. Interessen for hest og hestehold har økt de siste årene, og flere rideskoler tilbyr et stort aktivitetstilbud. Et 35 kilometer langt lysløypenett og en egen skiarena gjør det lett å komme seg ut også på vinterstid. Et flott skiterreng og godt vedlikeholdte løyper legger til rette for aktive vinterdager for store og små. Interessen for amatørteater er stor i Malvik. Mange revygrupper har gjort seg bemerket, også utenfor kommunen. Og siste skudd på kulturstammen er Karlslyst Musikkteater. Med en egenprodusert utendørsmusikal basert på historien om godseier Karl Halk, samlet teatret nærmere 1500 publikummere i tunet på Karlslyst gård. For den historieinteresserte er det mye å lære om Malvik. Her finner du 4 museer som forteller om både industrihistorie og husmannsvesen. Johan Nygaardsvolds museum forteller historien om husmannsgutten fra Hommelvik som ble Norges statsminister. At regjeringen Nygaardsvold fikk fullmakt til å handle for det norske folkets beste, uten at Stortinget var med og bestemte. Nå er dere i det huset der Johan Nygaardsvold faktisk bodd hele sitt liv. Vi våger å påstå at Malvik er mulighetens kommune. Gode kommunale tjenester innenfor helse og omsorg, trygge oppvekstkår, unik beliggenhet og et blomstrende lag- og foreningsliv er nøkkelen til det gode liv i Malvik.